Etter en natt langs Femunden pakket vi sammen sakene og dro mot vanngrøfta. Da har vi overnatta I vanngrøfta. Thomas har fått fluefiskerdrømmen sin oppfylt. Klart vann og fine fiskemuligheter. Fikk en fisk. Nå vi på vei til Dovre. Nei. Jo. Jo. Ja. Da vi på vei til Dovre. Nå vi klar. På Dovre ønsker man å se muskox. For å klare å fange de på film, måtte vi komme litt nærmere. På veien bort det et område som brukt av militæret til øvelse. Og det kan være ganske farlig hvis du ikke vet hvor du tråkker. Bare gå først du, Mats. Vi kom oss litt nærmere muskusene og fikk fanget de på film. Vi valgte å overnatte I en gammel hytte som militæret brukte før. Den nå revet og står ikke den dag I dag. Så det godt, Mats? Har du ikke sovet? Jeg vurderte klokka 5 å gå opp og sitte og speide etter muskox. Så tusser og troll en gang også, eller bare hørte. Det var helt sånn der, Fordi den myggen, den satt seg liksom på pannen og sånn. Ja, men Plutselig når jeg trodde jeg hadde tog av, så bare sånn.
kjente jeg at det stakk på armen. Mm. Og så akkurat det jeg så det, så fløy han sånn. Hehehehe. Jævlig irriterende. Mm. Muskelslang.